hotel. Fui a la área hacer atrás. No estoy gott. Rambar, 2200 meter, og vi har godt skyv i ryggen. Vi ligger 15 kilometer, nesten 60 kilometer her, så. Vi begynner å nærme oss Fagernes. Vi har kanskje begge av dagen og etterhender oss her nå. Ja, da det Fagernes. Det var begynt å bli vanskelig her nå. Så det var kanskje sånn 50 meter over bakken nede ved veien. Når man klar til å lande der, men her har vi leir inn flyplass. Så jeg klarte å kjempe med oppe. Jeg har jobbing nå. Så da tenker jeg at jeg prøver meg oppover mot Beitostølen, og bussen kan jeg bare glemme. Her med meg da Beitostølen, og distanse nå fra start er 98 kilometer. Her ligger med en hastighet hands off på 61 kilometer i time, 63, 64. Det er en god del vind i ryggen. Her oppe. Og her er litt jobbing i termikken her. Og der er vi over 100 kilometer. Åpen distanse. Jeg må jo benytte sjansen da, å kommentere fjellrekka foran her. Det er jo ganske svære fjell. Vi har Pitehorn rett fram. Og Jotunheimen med svære topper. Holy shit. I bakgrunnen. Det er sykt fett. Jeg spørs om jeg kommer til å gå ned i Beitostølen. Selv om dagen er ikke over, altså, så er jeg alene og krysser Jotunheimen. Krysser Valdresflya. Jeg har ingen skyss, jeg har ingenting, så det tror jeg faktisk at jeg står over. Og så har jeg misset bussen da, fra Valdresekspressen. Så da må jeg bare finne et overnattingssted i Beitostølen. Og så får jeg håpe det går buss i morgen. Så hvis ikke, så er jeg fucked.
tror jeg faktisk kommer flere også. Ja, landet i beitestølen. Ja, fin dag. Litt jobbigt på slutten der. Vanskelig å komme ned her. Egentlig skulle det ha flyttet sikkert mye lenger. Men det er den kryssingen av fjellet da, den er jo helt vill. Skal vi hjem igjen nå? Jeg tror Anders kommer bak her.